Kjære representanter i Stortingets kirke- og utdanningsforskningskomité. Jeg heter Øyvind Bardal, jeg er leder av studentorganisasjonen Agder og påtroppende leder av Norsk studentorganisasjon NSO. Jeg vil rette en appell til dere. En appell om fortsatt studentstyring, og en appell mot endringen i samfunnsloven som nå er foreslått. I over 70 år har studentene hatt styringen over sin egen samfunnslag. I over 70 år har studentene hatt styringen over sitt eget velferdstilbud. Dette handler om utbygging av studentboliger, det handler om trening, det handler om barnehage, det handler om kantinepriser. Vi mener jeg har vist oss tilliten verdig gjennom disse 70 årene, og vi står sterkt imot endringen av samfunnsloven som nå er foreslått. Endringen om 2/3 flertall for å ta viktige avgjørelser i styret stiller sterkt imot, og vi ser på det som en mistillitserklæring overfor oss som studenter. Derfor, still dere mot dette forslaget, kjære KUF-komitémedlemmer. Det vil ha en samlet studentbevegelse i ryggen.